Dette bassenget farlig, men dette her ser enda farligere ut. Tidligere reagerte vi til verdens farligste berg- og dalbaner, og nå skal vi reagere til verdens farligste basseng. Det første bassenget på listen, altså på 7. plass, er egentlig et relativt koselig basseng i forhold til mange av de andre. Bassenget har navnet Utah Crater og er skapt av naturen. Og det å bade her, det er som å bade i et slags gigantisk boblebad, fordi vannet er til enhver tid 35 grader. Altså for å sammenligne så er vannet i Spania om sommeren 25 grader. Derfor er det mer sammenlignbart med et boblebad, fordi et boblebad er rundt 35-40 grader. På 9. plass har vi San Alfonso, som blir kåret til verdens største basseng i 2019. Altså det bassenget her er over 1000 meter langt. Er det den der psykoen som driver å svømme 100 ganger frem og tilbake i sånn der 50 meter langt basseng, så er det bassenget her noe for deg. Det er over 250 millioner liter med vann i det bassenget her, og det er til og med båter rundt omkring. Så hvis du svømmer over til den ene siden av bassenget, og du ikke orker å svømme tilbake, så kan du bestille en liten båttaxi som kommer og henter deg. På 8. plass har vi et meget spesielt basseng som ligger på øyen Koh Samui, og som blir kalt for Blodbadet. Grunnen til at det har det navnet er fordi det ser ut som det har vært et slakteri i det bassenget der. Det er sånne røde fliser i bunnen av bassenget som får det til å se ut som at det er blod. På 7. plass har vi et veldig rart hus med et veldig rart basseng, synes jeg. Bassenget går gjennom hele huset og 5 meter over bakken. Så om du sitter på kanten og klarer å falle ned fra det bassenget her, eller om du bare er en elendig stuper, så er jo da rullestol eller krykker det neste. Her på 16. plass har vi et basseng på et Hilton Hotel i New Zealand som både er høyt over bakken og som er en glassvegg ned mot gata. Det første tanken jeg får når jeg ser det bassenget her, er om den glassruta så klart knuser og du bare blir skylt ned sammen med vannet ned på asfalten. Det er 10 meter ned fra bassenget til asfalten, så hvis du faller ned derfra, da er det ikke vits å hente rullestol eller krykker. Det er et sinnssykt basseng som er bygd rundt et akvarium fylt med haier. Så om glasset hadde knust i denne situasjonen, så hadde det bare rent ut haier i bassenget. Tror det eller ei, så kan du komme enda nærmere haiene enn de folka som står inntil glasset. Om dere ser litt nøye etter inn i akvariumet, så ser dere en sklie som du kan ta gjennom akvariumet fylt med haier. Så her på 14. plass har vi et basseng som ser ganske koselig ut, inntil du ser de feite bølgene som bare slår opp i bassenget. Så det er ikke uten grunn at dette bassenget her er det mest fotograferte bassenget i verden. Så det som er greia, som dere sikkert ser, er jo da at det slår feite bølger over kanten opp i bassenget, og så på få sekunder går tilbake til havet. Så derfor er det viktig at Ole på 5 år under ingen omstendigheter sitter på kanten av det bassenget. Her på 3. plass har vi et meget sykt basseng. Det henger i løse lufta fra 10. etasje på et hotell, og det er glass foran som vender ned mot veien. Det ser innmari digg ut av det bassenget der for seg selv, ass, men det er glassruter foran på bassenget. Det er nok lurt å huske på badebuksa. Her på 12. plass har vi Marina Bay Sands, som ligger i Singapore. Det som er så rått med det bassenget her, er at det ser ut som det er en slags båt som ligger oppå 3 skyskrapere 200 meter over bakken. Dette er jo da en veldig populær turistattraksjon, så det er jo alltid mange mennesker her. Jeg var selv på toppen med det bassenget her når jeg var 10 år, men jeg fikk dessverre ikke bade, siden det var kun for hotellets gjester. På 11. plass har vi Crocosaurus Cove, hvor du får lov til å besøke krokodiller. Altså, du blir litt og litt sunket ned i vannet i det glassburet her, hvor du får lov til å besøke 5 meter lange krokodiller. Det er ikke bare krokodillen som er farlig, fordi dette buret alle sammen er i, det er jo helt lukket. Og de har ikke akkurat noe dykkeutstyr. Så i et par tilfeller så har faktisk denne vaieren som holder buret oppe røket så at buret faller ned til bunns av vannet. Ikke at det er så veldig dypt, men det fyller seg opp med vann samtidig som du har denne krokodillen som svømmer rundt. Nå har vi kommet til de 10 farligste bassengene i verden. På 10. plass har vi Holiday Inns basseng som ligger i Shanghai. Dette bassenget har ikke bare glassvegg eller glassvegg og stiger ut fra bygningen. Dette bassenget har glassgulv. Og det stikker ut fra bygningen. I tillegg så er det bassenget her i 24. etasje på bygningen. Tenk så himla rart det må være å svømme her, samtidig som du ser 70 meter ned mot asfalten. Det bassenget her fikk meg til å tenke på en film med Jason Statham, hvor han borrer et hull i et tilsvarende basseng. Bassenget på 9. plass, det ligger i Tanzania i Afrika. Det som jeg i hvert fall synes er veldig fett med det bassenget her, er at du kan bade samtidig som at du ser ville dyr på nært hold. Og siden det er i Tanzania, så kan du regne med å se elefanter, løver, leoparder, nesehorn og
vannbøffler. Det jo det som farlig når du bader her, og det bare kommer en løve eller leopard i full sprint mot bassenget. Det gjelder ærlig bare å holde lav profil altså, når du bader her. På åttende plass har vi et isbad i Sverige på 25 meter. Vannet jo da så vidt over frysepunktet, altså 0 grader, som betyr at det utrolig kaldt. Det som farlig med å bade i det bassenget her, at om du ikke vant til å bade i kaldt vann, så kan du få kuldesjokk av å bade her. I tillegg til at kroppen din kommer til å begynne å stivne, for det så utrolig kaldt, så du kommer til å slite med å jobbe der fremover. På syvende plass har vi en villa med et helt sinnssykt basseng. Det heter The Edge, som jeg tror et veldig bevisst valg av navn, grunnen til at bassenget stikker ut fra fjellkanten. Altså, faller du ned fra det bassenget her? Nei, da har du ikke håp engang. Altså, det ser ut som det over 100 meter ned. Men om du har lyst til å bo her, du vil sjekke ut bassenget med dine egne øyne, så kan du gjøre det. Du kan paye 13 000 kroner for det billigste rommet per natt. Her har vi Deep Dive Dubai, som på sjette plass, som verdens dypeste basseng. Jeg tror ikke jeg hadde turt det, men om du hadde turt å gå helt ned til bunnen av det bassenget her, så du 60 meter under vann. Det jeg synes ekstra fett med det bassenget her, at det vinduer mange steder rundt omkring i det bassenget her, så at familie eller venner kan stå og se på imens du dykker. Og det som gjør det enda mer spennende at det så mange hverdagslige ting rundt omkring. Det et biljardbord, det sykler, og det til og med en bil i det her bassenget. For de som ekstra keen på litt adrenalinkick, så det mulig å fridykke, altså ikke ha noe dykkutstyr. Det bare deg og luften du tar med i lungene, så kan du komme deg ned til bunns, men det jo da utrolig kjipt om du 60 meter under vann, og så finner du ut av at du tom for luft. Da kan det oppstå litt panikk. Nå skal vi gå inn på de 5 farligste bassengene i verden, hvor både folk har skadet seg, og hvor noen har mistet livet. På femte plass har vi et bølgebasseng i Kina, hvor folk står og venter på menneskelagde bølger, altså det ikke ekte bølger. Og en dag var det en teknisk feil i dette bølgebassenget, som førte til en ekstra stor bølge, som gjorde at 44 turister ble skadet. Det var jo da kombinasjonen av en kjempestor bølge, og at mennesket var tett i tett, som førte til at så mange skadet seg. På fjerde plass har vi Victoria Falls, som den største fossen i verden, hvor du kan bade i slags naturlig basseng på kanten, rett ved fossen. Det ligger 100 meter over bakken og blir kalt for djevelens basseng. Det jo da farlig på grunn av ekstreme mengder vann som driver og strømmer deg til enhver tid. Så om du velger å ligge eller sitte her på kanten, og så kommer en eller annen bølge med et lite dytt, da sier det seg selv egentlig hva som kommer til. Nå har vi kommet til topp 3, altså de 3 farligste bassengene i verden. Og det skal sies, om du synes at de bassengene hittil har vært farlige, ja, da bør du sjekke ut verdens farligste berg- og dalebaner. På tredje plass har vi The Sky Pool, som ligger i Dubai. Det som så fett og for så vidt farlig med bassenget her, at det går fra en bygning over til en annen bygning, og som om det ikke nok, så veggene og gulvet til det bassenget her laget av glass. Så du svømmer over til den andre bygningen, så bare ser du mot solid asfalt. Her på andre plass har vi Kipu Falls, som har fått navnet Dødens Basseng. Grunnen til at det har fått det navnet er fordi det 5 folk i løpet av kun 5 år som har druknet på dette stedet her på grunn av kraftige strømninger under vann. Det har vært et veldig populært sted å bade, men på grunn av dødsulykkene så har eieren valgt å stenge av området. Og på første plass har vi et bølgebasseng i en fornøyelsespark som åpnet i 1978. Det har vært utrolig mange mennesker som har skadet seg i denne fornøyelsesparken, og 6 personer har dødd, hvor 3 av dem var på grunn av bølgebassenget. Og på grunn av da dårlig sikkerhet, så ble hele fornøyelsesparken stengt. Men om du synes dette bassenget farlig, da bør du virkelig sjekke ut verdens farligste berg- og dalbaner.